Ja, vi har fått et stort tema i dag, men la meg stoppe ved de to ordene som vi har felles med alle i vår kultur, alle mennesker nesten, liv og virkelighet. Liv og virkelighet, så har vi dette ordet sakramentalt i midten, eller sakramentalt, så kommer vi til dit etter hvert. Liv og virkelighet, og det kom ut en bok i høst som jeg synes er viktig. Den er skrevet av Dag H. Hessen, professor i biologi ved Universitetet i Oslo, og den heter nettopp Liv, historien om universets mest spektakulære oppfinnelse. Det er en veldig god titel, og Hessen er jo naturviter, han er aktiv i miljøbevegelsen, og vi kan si det sånn at temaet er jo veldig spennende. Jeg kan må nesten si at han kommer jo ikke helt i mål, det kan vel ikke vente heller, at han avdekker livets gåte, eller avklarer fullt ut livets vesen. Men han har en høy kompetanse, og han gir altså mye innsikt i dette, som det moderne mennesket har. Dette er den moderne måte, det moderne menneskets måte, å nærme seg dette problemet med liv og virkeligheten. Og det vil si at når vi snakker om liv i en sakramental virkelighet, og vi snakker om liv, så er vi altså ikke alene, det er ikke noen kirkelig spesialitet vi holder på med, det er egentlig noe allmennmenneskelig. Og hvis vi går til det allmennmenneskelige, så ser vi at det er livet man vil redde med det grønne skiftet. Vi skal redde menneskehetens liv på kloden, og vi har masse spørsmål, mange svar på spørsmål om meningen med livet. Og vi lever som troende, vi lever i og med Gud, for og av Gud, og vi lever altså i en sakramental virkelighet. Og hvilken virkelighet er det så moderne mennesker forholder seg til? Ja, det kan man jo spørre om, men hvis vi holder oss til denne professoren, Hessen, eller til det vanlige syn i vitenskapelige kretser og mange sammenhenger i hele vår kultur, så er vi altså, livet er noe som vi har fått kunnskap gjennom Darwins utviklingslære. Jeg skal ikke gå så nøye inn på den, den kjenner dere fra skolen ellers, men det er altså en selvsagt kunnskap. Og når vi da spør etter mening, eller formål, eller verdi, ut fra det perspektivet på livet, så finner vi ikke noe svar. Livet har ikke noen mening, det er et overflødig spørsmål. Livet har ikke noen årsak, vi vet ikke om den. Og har det noen verdi? Ja, det er noe som vi selv må legge i denne virkeligheten. Og da kan man godt si at man kan glede seg over virkeligheten, glede seg over livet, glede seg over naturen, og så videre, men man kommer ikke utenom dette grunnperspektivet som er dypt tragisk. At i moderne måte å tenke på, så er dette med livets mening, livets formål, livets innerste vesen, det er ubesvart. Og man vil kanskje heller ikke svare det. Og vi har en norsk filosof som jeg møtte som ganske ung. Jeg begynte å studere teologi og begynte på forberedende. Så var det en kurs vi skulle ha i logikk da, og det var veldig spennende, for det kom en veldig original lærer borte i skolen ute ved, Halling skole, den er revet nå, og han var meget original, og han het Petter Wessel Zapffe, og det var veldig morsomt å høre han, og han var veldig spirituell, og han var en original person, og så ble jeg interessert, og så begynte jeg å lese litt hva han egentlig skrev, ellers har han skrevet en kjempebok som kom ut i 1941, og det var om det tragiske. Jeg skal ikke gå inn på den, men bare stoppe ved det lille punktet, det viktige punktet i den boken. Det viktige punktet er at han sier virkeligheten, og vi som lever i virkeligheten, vi har ingen mening, der vi vet ikke hvor vi kommer fra, vi vet ikke noe om vår verdier, vi vet ikke hvor vi går hen. Og så sier han da, og hvert forsøk på å finne noen mening eller finne en løsning på dette, det avvises av virkeligheten selv. Så dette er en nok så hårdkokt naturalist, men han er interessant for oss, for nå vet vi hvor vi befinner oss.
når vi skal ta opp vårt tema, som et katolsk kristent tema, liv I en sakramental virkelighet. Og da må vi gå til virkeligheten da. Da må vi gå til virkeligheten. Og vi skal ikke gjøre det som videnskapsmenn, naturvitere eller slike. Vi bør ikke gjøre det som filosofer en gang. Vi får gå til den enkle virkeligheten. Hverdagslig virkeligheten. Og da skal jeg ta frem en liten episode, som jeg aldri glemmer at jeg har levd I sinnet mitt. Det var før jeg ble katolikk, så var jeg I Roma med en flokk studenter fra MNs-fakultetet. Og en kveld så gikk vi ut for å spise middag på en av smårestaurantene bak Piazza Navona. Og vi fant dette spisestedet, og kelneren kom, og vi bestilte, og så kom han tilbake igjen, så satt han, som vanlig var, vin og brød på bordet. Da slo det meg. Her brød og vin. Og ingen nattvær uten brød og vin. Men det grunnleggende avgjørende mangler jo. Her det ingen som sier, jeg har hjertelig lengtet etter å spise dette måltidet med dere. Det var Jesus som manglet. Og natten med nattværen var ikke da bare en vag assosiasjon for meg, men det var noe som slo meg, som jeg aldri har glemt. Da vi satt der, så var det faktisk en mulighet. Nattværens mulighet lå der. For nattværens materie, som vi sier, var jo der. Brød og vin, det var der. Det var en mulighet. Og muligheten lå altså I virkeligheten, I en hverdagslig virkelighet, nemlig der vi satt ved dette bordet. En veldig berømt religionshistoriker som heter Mircea Eliade, han død for flere år siden nå, han formulerer noe om dette som jeg nå inne på sin måte, sin religionshistoriske måte. Han sier at for det moderne mennesket en handling, som for eksempel å ta til seg føde, altså spise mat for å overleve, det bare en fysiologisk praksis, noe som hører kroppen til. Uansett hvor mange regler, skikker eller tabuer som man knytter til denne handlingen. Men for det primitive mennesket, sier Eliade, og primitivt står der I gåsøgne, så forbinder dette oss med det hellige. Det primitive for det primitive mennesket ikke dette bare en fysiologisk materiell handling. Det noe mer. Det forbinder oss med det hellige. Og katolsk tro I så en sene primitiv. Det vil si at den religiøs I genuin forstand. Vin og brød alminnelig natur- og kulturvirkelighet som utskilles og helliges for å bli beslaglagt for sakramentet. Og da kan vi vende oss til messen som vi mange av oss kjenner veldig godt. Vi har jo vår messeplikt, så dette kjenner vi. Men la vi begynne der for å se litt på denne sakramentale dimensjonen. Vi begynner messen ved at alt det som skal skje innlemmes I den trinitarisk bestemte virkeligheten. Vi begynner med Fader, Sønn og Helligånd. Det starten, det velkomsten til oss som kommer til kirken. En hilsen fra presten til menigheten I ånden. Og vi svarer også presten, og med din ånd, ikke sant? Det bekrefter vi at presten står der med. Vi må ikke komme inn på det her, men han står der på rettelig vis, det vi sier da. Og så kommer det noe som interessant. Da kommer syndsbekjennelsen. La oss bekjenne våre synder, så vi verdig kan feire denne hellige handling, står det. Nå det noen prester som jeg har hørt flere steder, som formulerer seg litt annerledes. De sier, for at vi kan feire disse hellige mysterier. Og uttrykket mysterium, det brukes både I den latinske oversettelsen, den tyske og den engelske oversettelsen av liturgien. Det ganske interessant. Vi I Norge sier hellig handling, og det fortsatt riktig og greit nok, men altså mysteriet åpner for flere dimensjoner. Det et opprinnelig et gresk ord, og det blir oversatt med sakrament. Og sakrament betyr et synlig tegn på frelsens skjulte virkelighet. Et synlig tegn på frelsens skjulte virkelighet.
Det er ikke noe jeg har funnet på, det finner vi i den katolske katekismen. Dermed vi midt inne i vårt tema. Vi lever som troende i en sakramental virkelighet. Det altså et liv i og ved tegnene på den skjulte frelsesvirkeligheten. Og så det da noen som sier, ja, de sier, så det noen som sier, ja, det bare tegn, det bare symboler, for det skjulte og hemmelighetsfulle med bak tegnet, det det som det viktige, og så lar man tegnet ligge. Tegnet tilfeldige, det betyr egentlig ikke så mye, det formulert på en annen måte. Vi setter en merkelapp på det yttre tegnet, altså brød og vin, i dette tilfellet, og sier at det gir oss mening, en løftende mening, eller en god og rik følelse, det med andre ord, av verdi for meg. Og det sier jo folk veldig mye. Jeg legger så vekt på disse åndelige verdiene jeg får i kirken, i kristendommen, og så videre. Men det jeg som da gir tegnet verdi. Og mange sier det om nattverdssakramentet. Det tegn på noe åndelig og hemmelighetsfullt som jeg tiltrekkes av. Og dermed det verdi for meg. Men hva egentlig tegnet? Hva mysteriet? Og da kan vi gå til Nye Testamentet, og da ser vi det veldig tydelig. Tegnet åpenbart i verden. Tegnet Kristus. Paulus skriver til kolosserne. Han ønsker at de troende skal få kunnskap om Guds mysterium, eller hemmelighet, som Kristus, sier han. Og til menigheten i Efesos skriver han at Gud vår far har kunngjort dem sin vilje, hemmelighet, som at alt skal samles i Kristus. Frelsens hemmelighet har altså i Efesbrevet særlig da kosmiske dimensjoner. Og hvordan Kristus et tegn, en hemmelighet, ja, Guds handling i verden? Han et sant menneske og sann Gud i en og samme person. Tegnet eller mysteriet, selve ursakramentet, at Gud kommet til verden i kjød. Kristus Gud, åpenbart i kjød. Inkarnasjon, som vi sier, eller innkjødingen, som det heter på nynorsk, det egentlige mysterium, det egentlige sakrament. Guds sønn har tatt opp i seg menneskelig natur, fullt og helt, og tegnet så de i verden, slik apostel Johannes vitter om det. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss, og vi så hans herlighet. Det slik at Jesus menneske, var menneske, men det var ikke slik at han var et menneske som arbeidet seg opp til å bli Gud. Han var Gud, Guds sønn, som tok opp i seg menneskeligheten. Og dette ganske viktig, så ikke man forveksler disse dimensjonene. Maria, som fødte Guds sønn, har gitt ham menneskeligheten. Under den jødiske høytiden midt i historien innstifter han som jøde det måltid som vi feirer hver søndag, nattverden. Det Gud og menneske en person, men det Gud som kommer ned. Og hvis vi nå, med dette utgangspunktet, at Jesus det store ursakramentet, det egentlige mysterium som vi møter, vi har fått del i, vi har trukket inn i, så kan vi gå videre på den katolske messefeiringen, og så kan vi lære hvordan dette å forstå i virkeligheten, i den hverdagslige, enkle, menneskelige virkeligheten, som også kan filosofisk analyseres helsagt. For hvordan innleder vi messefeiringen? Jo, vi innleder det med en velsignelse eller en takksigelse, hvor presten sier, velsignet du, Herre, all skapningsgud, av din rikdom har vi mottatt det brød som vi bærer frem for deg, en frukt av jorden og menneskers arbeid, som for oss blir livets brød. Og så går det videre. Velsignet du, Herre, all skapningsgud, av din rikdom har vi mottatt den vin som vi bærer frem for deg, en frukt av vintre,
og menneskers arbeid, som for oss blir frelsens kalk. Disse formuleringene er breddfulle av kristen lære, av katolsk tro, av bibelsk tro. Det er så de nesten flommer over når de begynner å tenke på dem. Jeg skal prøve å analysere dem, så får de inntrykk av hva vi egentlig sier her. Vi velsigner Gud, det vil si vi takker Gud, og vi gjør det. Opprinnelig gjorde man det ved påskemåltider, da naturen ble innstiftet. Da velsignet man Gud, takket man Gud for jødenes utfrielse av Egypten. Påske betyr jo det å passere, og det er det de gjorde. De passerte Sivsjøen, eller Rødehavet, og de kom inn mot det hellige land. Denne utgangen av Egypt takker man for ved å velsigne Gud. Og det gjør vi i den nye pakt. Vi takker Gud for skapelsens gaver, men også for at skapelsens gaver ble bærere av liv og frelse. Det er det vi sier i disse vakre ordene under messen. Skapelsens gaver blir til liv, og de blir til frelse. Å leve i en sakramental virkelighet er altså å leve i denne virkeligheten og ved denne virkeligheten som Gud har skapt og gitt oss som skaper. Den naturlige virkeligheten vi lever i med kropp og sjel. Vi velsigner Gud fordi han har gitt oss denne gaven, og Gud er den store giver, og vi er hverandres gaver. Gud som den store giver, som er en av nyere katolsk teologis viktigste punkter, Gud som giver og verden og skapelsen som gave. Det er veldig sterkt ord, synes jeg, fordi da spør du etter, hvor kommer gaven fra? Og da peker vi mot Gud, vi peker mot Kristus. Og da kan vi tenke på den moderne måten å se på virkeligheten. De ser ingen giver. De ser ingen giver, og de vil ikke se noen giver, men de kan søke etter en giver, det gjør de nok. Og i vår liturgi så hører vi faktisk etterklangen av skapelsesberetningen. For vi hører faktisk, i teksten ligger det og kommer frem i teksten, at Gud satte mennesket ned inn i haven. Han ga dem mulighet til å dyrke den. Når vi på alteret har brød og vin, som er det en frukt av menneskers arbeid. Og det er den gudskapte, og det er den gudskapte av mennesket bearbeidede virkeligheten som blir til sakramental virkelighet, det vil si bærere av mysteriet, livets brød og frelsens kalk. Altså Gud tar i bruk frelsens tar i bruk disse tingene som vi frembringer av Guds gaver etter Guds oppdrag. For vi har kulturoppdraget, vi skal dyrke haven, vi skal være i verden og være hans statholder i verden, og så frembringer vi da nærmest som Guds medskapninger, frembringer vi dette medskapere, fremkaller vi dette. Og da har jeg tenkt litt sånn for meg selv, kanskje det er det dypeste formål og mening med den virkelighet som Gud har skapt og satt oss mennesker inn i. Det som er bærende for hele altet, at virkeligheten skal bære etter hvert dette mysteriet, livets brød og frelsens kalk, altså livet, det guddommelige livet, og frelsens liv. Altså dette, og det bekreftes på forskjellig vis, men jeg synes det er en stor og vakker og fin tanke. For Jesus sier faktisk, han peker fremover under innstiftelsen i en av tekstene, fra nå av skal jeg ikke drikke av denne vintrettsfrukt, før den dag jeg skal drikke den ny med dere i min faders rike. Altså nattverden har en vinkel mot fremtiden. Og så så blir alt dette beslaglagt av Gud, men så kommer vi da til et nytt punkt i messen. Mens vann og vin blir fylt i kalken, så ber presten stille. La oss ved vannets og vinets mysterium få del i hans guddom,
som at ville dele vår menneskenatur. La oss ved vannets og vinens mysterium få del i hans guddom, som har ville dele vår menneskenatur. Sønnen var villig til å dele vår natur, var villig til å bli født av jomfru Maria, en Davids datter. Han har tatt på seg vår menneskenatur, slik at vi kan få del i hans guddommelige natur. Og dermed står vi ved det dypeste ved vår frelse. Gud har et formål med å skape oss. Vi skal få del i guddommelig natur. Bli guddommeliggjort. Vi blir ikke guder, men vi blir Gud lik, slik at vi kan leve i fullkomment fellesskap med han i den kommende verden. Da er egentlig vår gudskapte menneskelighet fullbyrdet. Det har nådd sitt mål, det som Gud vil, at vi skal... Ja, det litt problem der. Du kan bare fortsette. Det er sikkert lurer. Da har han nådd sitt mål. Vi blir ikke eteriske sjeler. Vår guddommelige gudskapte menneskelighet blir fullbyrdet, og vi når det vi skal. Vi blir ikke noen sjeler som er i et slags abstrakt eller fjernt åndelig rike. Vi bevarer en forvandlet menneskelighet. For Kristus, da han sto opp fra de døde og himmelfarten og sitter ved Faderens høyre, så avla han ikke sin menneskelighet, den ble herliggjort. Det sitter altså en jøde ved Faderens høyre. Han la ikke sin menneskelighet igjen i verden da han gikk til Faderen. Menneskeligheten, den hadde han fått del i og forent seg med, og deretter det forbildet også vi skal bli forvandlet. Og dette går gjennom hele Nye Testamentet, og det høres jo litt voldsomt ut når vi sier vi skal få del i guddommelig natur, men det er dette at vi skal bli Kristus lik, vi skal leve i ham, likedannes med ham, ved dåpen, ved nattverden, alt det Gud har gitt oss for at vi skal kunne leve i samfunnet med ham og bli guddommeliggjort. Og i Johannes evangeliet knyttes denne forvandlingen nettopp til nattverden. Jeg er livets brød, sier Jesus, som har kommet ned fra himmelen. Noen eter dette brødet, skal han leve evinnelig, og det brødet jeg vil gi ham, det er mitt kjød, som jeg vil gi for verdens liv. Det livet vi skal få, det er det guddommelige livet. Det er det Johannes skriver om. Så skal jeg gå til en annen tekst som jeg synes er ganske interessant nettopp i denne konteksten, slik at vi får løftet fram de aspektene som vi er inne på med dette temaet. Og det viktige er da at frelsen er guddommeliggjøring, men på veien til guddommeliggjøring må det skje noe med oss. Og det er at Kristus, Gud offrer seg selv i Kristus til sonoffer for all verdens synder. Synden fører oss på avveier fra dette målet. Fører oss inn i verden, inn i synden, inn i avviket. Vi ser ikke målet, men vi tar feil av det, og vi lar oss blende av denne verden, der, sånn, som Augustin var veldig opptatt av. Men det er en beretning i Mosebok 24, som jeg synes er interessant, og den skal vi ta frem. Og der fortelles det om den pakt Gud sluttet med Israel på Sinai-fjellet. Gud ba Moses, som var mellommannen, om å ta med seg Aaron, det var medarbeideren hans, og noen av Israels eldste opp på fjellet for å møte Gud. Og disse måtte holdes på avstand fra Gud, for ingen kan se Gud og leve. Hans hellighet fortærer alt urent, noe profeten Jesaja hadde erfart da han møtte Gud i tempelet. Moses holder frem vilkåret for pakten med Gud, og de eldste slutter seg til. Og de gikk opp på fjellet, og de fikk se Israels Gud. Han løftet ikke sin hånd mot dem.
Og så står det, de skuet Gud, og de åt og drakk. Gud slutter en pakt med folket på sine betingelser, sine vilkår. De skal holde hans bud, hans regler, det han har bestemt for folkets liv. De skal avstå fra synden, det er det viktige. Og pakten blir beseiret ved et blodig offer og avsluttet med et måltid som formidler Guds nåde. De kan se Gud og leve. Og dette er en beretning i det gamle testamentet som peker fremover, nettopp mot vår nattvær. Fordi Gud er en paktens Gud. Og paktens Gud møter vi i Noah-pakten, Abrahams-pakten, da Gud velger fedrene til de skal få et stort folk ved Guds nåde. Og det er Davids-pakten, og det er Sinai-pakten som vi leste om her. Gud oppretter en pakt med Israel på Sinai, og Moses er med der. Men så står det om en annen pakt, og den finner vi hos to av profetene. Og den pakten må vi få med oss. Hos profeten Jeremias heter det, «Dette er den pakt jeg vil opprette, sier Herren. Jeg vil gi min lov i deres sinn og skrive den i deres hjerter, og jeg vil være deres Gud.» Og så skriver profeten Esekiel, «Jeg vil ta bort stenhjertet av deres kjød og gi dem et kjøtthjerte.» Det vil si et mykt hjerte, et kjærlig hjerte, et kjøtthjerte, ikke et steinhjerte. I den nye pakten, der er det dette som skal skje med menneskene. Og vi ser da at dette går igjen hele veien. Vi stadig blir minnet om at Kristus er et offer for oss. Det skjer ikke bare for oss, men for hele verden. Vi blir minnet om dette ordet som er i nattverdberetningen, der det står, gitt for dere med den nye paktens blod. Dette er det Jesus gjør. Han sier, dette legeme skal gis for dere. Og dette for dere, det er offeret. Det er offeret på grunn av menneskets synd. Det er offeret på grunn av all synd som menneskeheten har gjort. Det er altså et offer som forsoner Gud. Og derfor er presten, når han er når han forvalter nattverden, så står han i Kristi sted, og det er Kristus selv som offer Faderen for oss som er til stede, men for levende og døde, ja, for hele verden. Og vi fordeler dette offer ved å spise og drikke. Presten er offerprest i Kristi sted, i hans person, og offer han holder opp er Kristus som offer. Han som døde på korset, han som stod opp igjen fra graven og ble innsatt ved Faderens høyre. Han mistet ikke sin menneskelighet. Offeret skjedde ikke bare i en historisk fortid. Det gjorde det. En gang for alle skjedde på Golgata. Men fortsatt er Kristus den offrende for Gud, og presten med messen holder Kristus opp for Faderen til beste, til nåde og frelse for oss alle. Vi som er der, men også de som ikke er der, er dette offeret til nærværende. Det er et offer for oss. Men hva betyr det å få del i dette offeret? Hva betyr det å gå inn i Kristi offer? Ta det til oss, leve i det, spise offergavene til og med. Og det betyr egentlig den dypeste identifikasjon med Kristus som offer. Vi kan si det slik at da nattverden var innstiftet, så gikk Jesus ut av salen, og det gikk til Getsemane. Og vi kalles også til å gå til vårt Getsemane, som vi lider på grunn av egen synd og andres.
Vi bærer byrder, og vi bærer vårt hverandres liv. Vi bærer skyld og skjebne. Alt dette kan vi legge inn i Kristi offer for oss, slik at han bærer med oss og vi i ham. Å bli ett med Kristi offer i nattverden er til sist å offre seg selv som Kristus for andre. Det betyr å bære deres liv, bære medmenneskers liv, også deres lidelser. Dette er, som jeg vil si, når man spør om hvordan ser forholdet mellom frelse og, skal vi si, frelse og rett og helliggjørelse i den katolske tradisjonen, hvordan ser vi på det? Jo, det er knyttet på det nøyeste sammen. For når vi får del i frelsen, vi har fått del i Kristi offer, så går vi inn i Kristi offrende gjerning. Vi begynner på et offerliv som skal føre oss til vår neste, til å bære vår nestes nød. Det er det vi går inn i ved å motta frelsen. I den katolske kontekst så er det ikke skille mellom dette å være rettferdiggjort og helliggjort. Det ses under ett. Vi innlemmes i Kristus, slik at vi kan leve Kristuslivet i verden. Vi omdannes ved dette, og vi skal omdannes med dette. Vårt liv i kirken står derfor i gavens tegn. Ta derfor imot hverandre, slik Kristus har tatt imot dere. Altså, vi skal gi til hverandre og for hverandre, slik Gud har gitt Kristus til oss. Men hvordan da med det, skal vi kalle det, det myke hjertet og dette nye livet i perspektiv av mysterium, som vi har vært inne på stadig? Jo, jeg husker gjennom mange år, og jeg har vært i masse bibelgrupper, tror jeg, og vi har drøftet, og folk har vært veldig opptatt av, hvordan skal vi leve etter bergprekenens ord? For Jesu ord i bergprekenen, de er så strenge. Jesus stiller så høye krav. De er kompromissløse. Det er overmenneskelige krav. Og vi spør oss selv, hvordan kan vi som kristne greie dette? Dette er for stort og vanskelig. Noen sier da at vi skal få disse kravene for at vi skal skjønne og forstå at vi er syndige mennesker og leve av nåden. De er der bare for å avdekke vår synd, og det gjør de nok. Men det er faktisk noe mer i det. For det å være disippel, Jesu Kristi disippel, som han taler jo til disse i bergprekenen, til sine egne disipler, Jesu Kristi disippel er døpt inn i hans kirke. De er ikke alene. Det er ikke en liten flokk som har samlet seg. Kirken er ikke addisjonen av de troende. Den er faktisk noe over, omkring og for de troende. Å være Jesu Kristi disippel betyr å bli døpt inn i hans kirke. Det vil si ved sakramental handling som fornyer oss til et liv i Kristus og for Kristus, hans død og oppstandelse. Det å være troende, det å være et lem på Kristi legeme i verden. Og da kommer vi nettopp inn mot offerlivet og mysteriet igjen. For da kommer vi til Rombrevet kapittel 12. Der skriver Paulus om det kristne offerlivet, er det han skriver om. Bær kroppen frem som et levende og hellig offer til glede for Gud. Det skal være deres åndelige gudstjeneste. Og innrett dere ikke etter verdens visdom, men bli forvandlet ved fornyelsen av deres sinn. Hvordan kan det skje? Det skjer ved at vi lever i kirkens fellesskap, der vi alle er en kropp, og for hverandre er vi, og vi er for, ikke lever ikke hver for oss, men vi er hverandres lemmer, som Paulus sier. Kristus på Golgata, Kristus på alteret, vi er blitt ett med hans legeme, som er kirken. Og så tegner apostelen opp hvordan man lever med hverandre i fellesskapet. Han utvider og fordyper det ved sin undervisning, og han får frem alle de dyder som ellers den kristne skal leve etter. Han får frem det hellige liv i Rombrevet kapittel 12. Jeg skal ikke lese dette, men det er det livet som
består i kjærlighet, sannhet, omsorg, barmhjertighet. Alle de dyder, alle de ting som bør kjennetegne den kristne. Og så ser man da plutselig at det apostelen gjør, det er å ta opp bergprekenen. Han tar opp kravene i bergprekenen, og så setter han det inn i den kristnes offertjeneste og tilhørighet til Kristi legeme. Og da trer det frem, skal vi si, det siste aspektet ved mysteriet, nemlig kirken er Kristi mysterium. Kirken er et sakrament for oss. Kirken er selv et sakrament. Og det er det som gjør det så viktig å være i denne sakramentale virkelighet ut fra dåpens første begynnelse. Liv og død med Kristus og i Kristus videre. Og ved evkaristien, ved skriftemålet, ved alle de sakramentale handlinger, ved kirkens nærvær, får vi del i dette, og der ligger muligheten for forvandlingen som vi skal gjennomgå for å se ham som han er. Og så har vi dette som vi da kan slutte med. I forhold til denne verden, som tenker annerledes om virkeligheten, prøver å søker å finne meningen, søker å finne verdiene, og alt dette skal vi respektere, for det er viktig. Hva gjør vi? Jo, vi forkynner troens mysterium. Som det står i messeliturgien: for din død forkynner vi, Herre, og din oppstandelse lovpriser vi inntil du kommer. Vi forkynner troens mysterium ut i verden med alt det er av virkelighetsoppfatning, av liv, fremtid, av alt det som ligger i dette å leve i sakramental virkelighet. Og så kommer tilbake til et ord som jeg synes er så viktig i denne sammenhengen. Og det er dette med måltidet. Vi ser jo at nattverd blir feiret under stor prakt i store mektige kirker i Roma og mange andre steder i verden. Men ordet og handlingen og måltid er det samme, og innholdet er det samme, for Kristus er der hele tiden og er den samme. Og derfor kan vi si med Kristi ord til enhver som kanskje syns vår messefeiring i de store, flotte barokkirkene, det blir kanskje for voldsomt, kanskje for løftet, en helt annen kultur enn mange mennesker, vanlige mennesker lever i. Men så kan vi si at innholdet i dette, det er faktisk den innbydelse Jesus har. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham, holde måltid, jeg med ham og han med meg.